the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Hjertelig velkommen til det 10 måneders slingershow. Velkommen igjen. Ja, dette da vår julespesialslinger. Ja, da nærmer det seg veldig fort jul. Ja, det gjør det. Så det jo faktisk I morgen allerede, så det snart fullt. Så tiden går fort sammen. Og vi har jo fått vært på noe sprell denne uka her. Vi har laget ministerkaker. Ja, vi har jo fortsatt I solidaritetsmodus. Ja da. Og vi har jo det prosjektet vårt som heter Alternativ julaften her I Seljord på folkeskolen. Så vi har da jobbet litt mot den. Vi har da litt gaveutpakning, litt forskjellig. Så har vi jo koset oss ellers da vi har jo noen klipp. Jeg kan ikke bare si god jul til deg også. Tid og morgen slinger alt.